NRK rapporterer at inkluderingsminister Tonje Brenna i all hemmelighet har vært i Somalia. Vi blir fortalt om koranskoler hvor norsk-somaliske gutter blir slått, jenter blir brukt som sexarbeidere, og foreldrene er visstnok vel vitende om hva de sender barna sine til. Det er vanskelig å tro på at muslimske foreldre ved sine fulle fem sender barna sine til mishandling og voldtekt, fordi de skal ha blitt for norske, hva nå enn det betyr. Det er ingen kobling mellom koranskoler og interneringsleirer hvor barn voldtas og misbrukes. Dette er ren islamofobisk propaganda. Vi muslimer er stolte over koranskoler hvor barna våre lærer å lese Koranen og elske Guds ord. Og vi fordømmer interneringsleire med vold og misbruk. For å hindre at barn sendes til slike interneringsleire, må regjeringen støtte norsk-muslimske etterskoletilbud og grunnskoler som vil være forebyggende alternativer til disse leirene i Somalia. Da hjelper det lite at islamofobe politikere prøver å stenge ned islamens aktivitetsskole i Oslo, vil hindre hijab og forby elever å be sammen på skolen, eller vil forhindre muslimske privatskoler å forby muslimske SFO-ordninger. Myndighetene må jobbe på lag med moskeene, anerkjenne deres tilbud som en berikelse, og støtte videreutviklingen av alternative tilbud som kan appellere til de foreldrene som har oppgitt det over at barna deres ikke får en muslimsk oppdragelse.